God dag, jeg heter Ståle Kjellingstad, og konsernsjef og gründer av IKM Gruppen AS. IKM Gruppen AS et oljeserviceselskap som sysselsetter ca. 2000 personer. Vår suksess basert på en god HMS-filosofi, som går på at folk skal være like friske når de går hjem fra arbeid som de kom. I tillegg så vi en veldig god kultur, en god vekstkultur, og en god kultur for å se en forretningsidé, ta tag i den, og utvikle den, og gjøre det et spennende selskap. Målsettingen for fremtiden fortest mulig, og helst senest i 2011, og komme opp i en omsetning på 5 milliarder, med en resultat på mellom 8-11%. Vår utvikling ser du veldig fint i den grafen her, og den skal videre oppover.